Bicycle. I want to ride my bicycle. Ja, vi är ute och testar elcykel. Olle Roald kommit. Ja. Det är du det som driver och säljer elcyklar. Hur cykel är det här? Nej, det är en brukscykel. Ja. Ja, det är för Smart Motion. Upprinnelsen lagad i New Zealand då. Ja, för postverket i utgångspunkten så han brukar att köra ut post med. Det är en skicklig arbetshäst med god kvalitet och lång räckvidd. Det är ju en vanlig för mig, så jag har ju prövat den här nu, cykla ifrån, jag ska cykla runt Smöla. Jag cyklade runt hela Smöla med elcykel i kraftig motvind, som det brukar vara på Smöla. Det är ingen plats där det är så fint som på Smöla när det är kraftig motvind. Alltså det ser ut som en vanlig cykel. Men så är det, och det är pedaler och det är säte och han är god att cykla på den tiden, och så är det att du har lite grann hjälp, och det är en elmotor. Hvordan fungerer det? Det fungerer sånn det, at når du begynner å trø, så slår motoren inn og hjelper deg da. Og det er flere innstillinger på, fra 1 til 5 da, hvor mye du vil dra på. Du har kjørt nå i 2,5 mil cirka på styrke 2. Ja, og det bruker jeg cirka en liten time på. Ja. Ja, kjørt, litt under en time. Ja, da har vi kjørt i en sånn snitt på 25 km i timen av det. Det er jo det egentlig som er lovlig da, for å si det sånn. Ja. Ja. Men jeg må jo trø. Ja, for hvis jeg stopper å trø, så stopper sykkelen. Ja, du må trø. Derfor så er det greit at du holder litt i trim. Elmotoren da, den lader du, og den det er et batteri her. Et batteri, det ligger alt med her. Punge her, ser du. Der, ja. Du ser det. Ja, det ligger batteriet. Ja. Det er et kraftig batteri som har 5,6 ampere-timer. Det er et av de største som er på markedet. Så vi håper at den går rundt Smøla. Nå er det en par ting som jeg er litt usikker på. Ivar har lagt på seg litt. Ja, og så er det motvind. En tung prøvekandidat. Ja. Og så er det pluss 100. Pluss 100, ja. Ja. Og så er det motvind, men det skal teoretisk være litt undervind når du kjører rundt i øy. Litt i tvil, jeg tror kanskje det kan være motvind hele veien, men vi har håpet. Jeg tror for å råke og inn til strømmen, så skal det teoretisk nå være medvind. Ja, vi håper på det, for at teoretisk kan sykkel lett rundt Smøla, men når det er litt tunge forhold, så er jeg litt spent på det, men jeg håper og tror det skal gå bra. Og så må du fortelle litt om, her er det en sånn fin liten sak på siden her. Ja, den er litt spesiell på denne modellen. Det blir litt tungt i motbakken, så kan du bare dra på litt ekstra, så kan du komme opp på toppen, så bare slipper du ned igjen. Så du slipper helt på å programmere om hele tiden, det er bare å gi på gass og på en moped, rett og slett. Så slipper du ned, det er fint for å komme seg opp en liten bakke litt fort. Og det prøvde jeg litt da, når det var kraftig motvind, så da dro jeg litt på gassen her, og så var det litt lettere å trøve da. Ja. Men da bruker jeg det også mer batteri da. Ja, det er noe det da, men hvis du kan kjøre Smøla rundt nå, både en del motvind og 100 pluss, så skal jeg være godt fornøyd, tror jeg. Ja. Ikke mange sykler så gjør det. Nei, vi er kommet halvveis, og vi har trua. Her er det en sånn indikator på hva mye batteri som har gått. Ja. Og det skir ut som at det skal gå hele veien rundt øya. Jeg er optimist foreløpig. Så får vi se hvordan det går. Vi har trua. Det skal gå godt. Tror du jeg kommer rundt? Ja. Jeg var mer skeptisk på motvind her nå. Nå har du kanskje bare 15 km med motvind, så ordner det seg litt igjen. Ok, da treffes vi ut på strømmen igjen når vi har syklet rundt Smøla på elsykkel. Så da setter jeg bare i gang. Kjør! Jeg er noe godt på det! Bicycle, bicycle, bicycle. I want to ride my bicycle. Motvind var stabil lenge, helt fram til råke. Mellom hopen og Dyrnes var det noen kraftige vindkuler, og jeg begynte å få litt batteriangst, så det hette.
Akkurat da jeg passerte vinserbutikken, kom den etterlengta vind i ryggen. Resten av turen, det var som en lek. Etter knappe 2 timer, inkludert en pause på hopen og råket, så var målet nådd. Jeg kom rundt øya på 1 batteri med god margin. Ingen tvil om at elsykkel er gode greier. Selv om det er hjelpemotor, så blir det også litt trim til det. Det er godt å komme seg ut, og i tillegg så kan det være en liten spore til å bli litt mer sporty, så det heter. Og sykkel rundt Smøla, det er jo et lite eventyr i seg selv. En tur rundt verdens vakreste øy, det bør være et mål for flere enn meg. Om det er på vanlig trøsykkel, eller om det er, så i dette tilfellet, på elsykkel.